Hei sånn! I denne videoen skal jeg fortelle dere forskjellene og likhetene mellom disse to luftavfukterne, en Arita S9L og en Miyako DD80L. Begge to er luftavfuktere som egner seg godt i alle temperaturer. Det vil si, hvis du skal bruke din kjeller med 2 grader, i en båt med 10 grader, eller i en stue med 20-25 grader, så er begge disse to luftavfukterne veldig godt egnet. Begge to har tørkerotor, og begge to fungerer godt i alle temperaturer, helt ned til null. Ikke kuldegrader, men helt ned til null. Tørkekapasiteten på disse to er også ganske lik. Miyako DD80L tar 8 liter vann i døgnet. Arita S9L tar 9 liter vann i døgnet. 1 liter mer kapasitet på Arita, men det er ingen stor sak. En lite grann mer kapasitet her. Lydnivået derimot er det forskjell på. Miyako DD80L er veldig stillegående. Det er den som er mest stillegående, og hvis lyd er noe du bekymrer deg for, så skal du velge Miyako DD80L. Arita S9L har en kraftigere vifte, så den lager mer viftelyd. Det er ikke bråk, det er ikke vibrasjoner, sånn som du får på en kompressorbasert luftavfukter, men det er litt kraftigere vifte som gir litt mer lyd, og det er også en større boks som gir litt mer resonans. Miyako DD80L er altså den mest stillegående. Strømforbruket på disse to her er også ganske likt. Miyakoen har oppgitt 650 watt, Arita har oppgitt 780 watt. Det som betyr noe er hvor mye strøm du bruker per liter vann som tas ut. Siden Arita også tar litt mer vann ut, så bruker den også litt mer strøm. Så i praksis så tar de ut like mye vann per kilowattime du putter inn. Så strømforbruket vil jeg ikke vært bekymret på i valget mellom disse to her. Ionisering av lufta, det er også mange som spør om, det har begge to. Miyako DD80L standard har ionisering av lufta, det har også Arita. Det finnes en versjon av Miyako som heter Miyako DD80L Junior, den har ikke ionisering av lufta. Men velger du standard, så får du ionisering av lufta, det får du også på Arita S9L. En annen vesentlig forskjell, det er luftfiltret. Miyako har luftfilter på baksiden her, det er bakteriedrepende. Det fjerner støv av lufta, og det dreper bakterier i lufta. Arita S9L har også luftfilter på baksiden her. Det fjerner støv, det dreper ikke bakterier. Men du kan sette i et HEPA-filter, det følger med et HEPA-filter i pakka, og du kan kjøpe flere HEPA-filter i tillegg. Det vil si at Arita blir da en kombinasjon av en luftavfukter og en luftrenser i samme maskin. I tillegg til det, så har du en forskjell til, det er vannbeholderen. Arita har 5 liter vannbeholder, det er ganske stort. Miyako har en 2 liter vannbeholder. Det er fordelen og ulempen med store og små vannbeholdere. Denne her er liten og lett, enkel å ta med seg til vasken der du skal helle ut vannet. Denne er litt større og tyngre, du har ikke nok et godt bærehåndtak. Fordelen med en stor boks er at du slipper å tømme så ofte. Hvis du ikke ønsker å tømme i det hele tatt, så kan du koble til en vannslange. Begge to har muligheten for å koble til vannslange. På Miyako så setter du vannslangen inn her. På Arita så setter du den på tilsvarende sted her. Arita får du med vannslange som skal inn her. Hos Miyako så er dette her ekstra utstyr. På toppen av vannfukteren så har betjeningspanelet. Her kan du styre luftstrømmen. Det kan du ikke på Miyako, der blåser den rett opp. Greit nok egentlig, det er det vi anbefaler i de aller fleste tilfeller likevel. På Miyako så har du blitt knappene for betjening her. Det har du også på Arita. Arita har i tillegg et display som viser luftfuktigheten i lufta, og det kan være greit å følge med på. Så, i de grove trekk, veldig like maskiner, gjør samme nytten, bruker like mye strøm, fjerner like mye vann, begge ioniserer lufta. Det er altså ganske like maskiner. Det som skiller dem, det er displayet, som Arita har, som viser fuktigheten. Det er HEPA-filtret, som Arita har. Det mangler altså Miyako. Det er lydnivået, som da er bedre på Miyako enn på Arita. Så er det opp til deg å bestemme. Er det lydnivå som er viktig? Er det HEPA-filter som er viktig? Er det display som er viktig? Er det design som er viktig?
Hvilke ting er viktigst for deg? Det avgjør valget mellom disse to maskinene. Veldig bra maskiner begge to. Du får vurdere hvilken som passer for deg. Miyako DD8L, Arida S9L.